Halla. Hei, Halvor. Kom så, inn. Her du bor? Her bor jeg. Er det greit at jeg kaller deg for oljebarna Halvor? Nei. Hvilket annet kallenavn er det for foretrekker av? Halvor. Men du, hvorfor bor du her på vestkanten? Du var helt fullt på østkanten. Er ikke det litt snobbete nabolaget der her? Det er ganske ghetto her, faktisk. Hvor drømmer du om å flytte av? Til Lallakroken. Rett over gata. Er det Rambo som jeg har sett på videoene dine? Det er Rambo. Kan Rambo vise oss noen triks? Ja. Gjør noen triks. Nei. Nei. Han kan ikke noen triks. Har dyrevernene noen gang blitt sinte på deg? Det har skjedd. Når blir de sinte? Når de tror at jeg er slem mot ham, men det er jeg ikke. Hva er det dreieste du noen gang har skrevet eller vagnet? En gang så dokumenterte jeg at jeg spiste mitt eget kjøtt på internett. Hvordan reagerte folk da? Det er litt forskjellig. Det var en som sendte meg en snap av at han spøy. Skjønner jeg godt. Hvor bra er livet ditt nå på en skala fra 1 til 10? Akkurat nå er det ganske bra egentlig. 4 kanskje. Hvem ser du opp til? Pappa. Hvilken kjendis ligner du på? Petter Northug. Hvilken kjendis kunne du ønske at du så ut som? Ikke Petter Northug. Hvilken kjendis ville du da date? Nadia fra Nattpatruljen. Yes, hun var pen. Men er du single? Nei, jeg ikke det. Oi, gratulerer. Takk. Hva favorittmaten din? Hamburger med blue cheese dressing. Det godt. Hvilken yrke skulle du gjerne ha hatt? Kanskje politimann som på Nattpatruljen. Hva du kjøleskapet ditt? Litt forskjellig. Kattemat. Hvilke tjenester ville du ha invitert til middag? Olav, Anders og Nadia fra Nattpatruljen. Hva ville du ha servert Nattpatruljen, folka? Kattemat. Pizza eller salat? Pizza. Hva er det du har på pizzaen? Skinke, pepperoni, kylling, bacon, kjøttdeig og biff og litt mayonnaise og løk. Hvem vil du gifte deg med? Nadia fra Nattpatruljen. Hvem melder du mest med i løpet av en dag? Christian Jansen. Hvem er det? Det er bestekompisen min. Hva bruker du badet til forresten? Dusje, bæsje, sove. Dyr eller billig tannkrem? 40 kroner, ganske dyr. Dyr eller billig shampoo? Den er også ganske dyr. Jeg vet ikke hva den koster, for den har jeg fått av dama. Dyrt eller billig dopapir? Det er ganske dyrt faktisk. Det er Playa dopapir. Jeg pleier å bruke First Price dopapir som lyddemper. That's a trick. Er doen i Norges mest kjente do? Ja, kanskje det. Hvor mange selfies tar du i løpet av en dag? Kanskje 200. Og hvor mange av de legger du ut? Kanskje 15. Hvor mange likes får du? På en god dag 3000. Herregud, det er imponerende. Kan du ta en selfie nå? Ja. Hva er det viktigste for en god selfie? Kanskje å ha godt lys. Det er veldig godt lys på do. Få se. Helt ok selfie, men den får ikke mer enn 1300 likes for maks. Hvem er Norges mest sexy mann? Det må være Olav fra Nattpatruljen. Hvorfor det? Han er så sterk og kul, og så er han så rettferdig i tillegg. Hva har du på deg når du sover? Underbukse eller penis. Hvem våkner du opp med? Katta mi, dama mi og noen ganger blinderen trolle. Men Halvor, når hadde du sex sist? Forhåpentligvis snart. Hvilke kjendiser har du ligge med? Fra Paradise. Yes. Hvor gammel er den eldste du noen gang ligger med? 63. Men du, hva er det fineste plagget du har? Det er Adidas-jakka mi. Forever. Den var fin. Hva er det dyreste plagget du har? Det er faktisk den. Jeg blandet sammen kroner og euro. Og endte opp med å kjøpe den her for 3500 kroner med 12 i tillegg. Så den er fet da. Synes den var fin, ja. Men du, er bloggernes tid forbi? Det vet jeg ikke, for jeg blogger ikke. Hvem er Norges teiteste person? Det må være Morten Hegseth. Kjeften din. Hva er den beste tingen i det rommet her? Det er den. Det er Anders, oppkalt etter Anders fra Nattpatruljen. Hva er favoritt-tv-programmet ditt? Det er Nattpatruljen, eller Kops. Selvfølgelig. Og favorittlåta? Sandra med Maria Magdalena. Hva er skikkelig overvurdert? Utdanning. Og hva er skikkelig undervurdert?
livets skole. Hvilken reality-serie ville du vært med I? Kanskje Big Brother, Paradise, 71 grader nord, matprogrammer av alle slag, Skal vi danse, Farmen, 70 spørsmål. mange med andre ord, men Halvor, du har på deg shorts, det varmt til deg? Mm. Skal vi gå ut litt? Vi kan gjøre det. Hva har vært det beste med 2014 så langt? Kanskje at dama mi klipper plenen for meg. Det dama di? Det dama mi. Får du det til, eller? Ja, det går sånn. Passer litt rett. Ja, du må bare dytte hardere. Hva har vært det verste med 2014 så langt? At gressklipperen ikke funker. Hvem den viktigste personen I livet ditt? Rambo. Hvem hater du? Kanskje han fyren som... han somaleren som kalte Anders på nattpatrullen for rasist. Hvordan ser livet ditt ut om 20 år om alt går etter planen? Etter planen så jeg her og hvis, gjør det samme. Og hvis det går rett vest? Da bor jeg nærmere Asker. Men du, noen kan synes at du litt masete. Blir du noen gang lei av deg selv? ja. Hvem blir du lei av da? Folk som maser på meg om at jeg masete. Men Alvor, hva det mest ulovlige du noen gang har gjort? Det kan jeg ikke si på TV. Det var alle spørsmålene, Alvor. Kos deg sola. ok, kos deg. Ja da. Rett, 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 rett.